Hei, mine brødre og søstre. Hva gjør vi når vi har to skriftsteder som går i diametrisk opposisjon med hverandre? I samme bok, til og med. Den ene sier at hvis vi sier at vi ikke har synd så bedrar vi oss sjøl, og sannheten er ikke i oss. Men hvis vi til, eh, innrømmer våre synder, så er han trofast og rettferdig til å tilgi våre synder og rense oss fra all urettferdighet. Men hvis vi sier at vi ikke har syndet, så gjør vi han til en løgner, og hans ord er ikke i oss. Hva er riktig, da? Når vi da har denne Ja, Det var feil. Når vi da har denne, som sier han som øh, ja. Han som begår synd, ikke sant, er av djevelen, for djevelen syndet fra begynnelsen For denne grunnen ikke sant, er sønn av Gud manifestert som sånn at han kunne ødelegge arbeidene til, om, til, den, til djevelen. Enhver som er født av Gud, gjør, øh, altså begår ikke synd for hans ett Forblir i ham, dvs. Si Jesus forblir, ham. og han kan ikke synde, for han er født av Gud, ikke sant? Ja. Ok. Dette er jo i konflikt med hverandre. Hva er da riktig? Er det riktig å tro at Gud sier til oss at, at Når vi da også veit at Gud kom til denne verden, Jesus kom til denne verden, for å ta bort syndene til, til verden Se, sa han, er John the baptist lammet som er kommet for å ta bort synden til verden Når du da uh, uh, jeg, jeg bare spør Hva er mest uh, logisk og hermenutisk, det vil si tolkningsmessig korrekt? Er det korrekt å da erklære oss sjøl syndefrie, og så måtte da ignorere de som står her, at hvis vi, til, hvis vi innrømmer våre synder, så er han troferdig og rettferdig og, og til å til, tilgi våre synder. ikke sant? Altså, Hvis vi innrømmer våre synder, mener jeg, så er han trofast og tilgir oss. Men hvis vi, hvis vi sier vi ikke har syndet, står det der, så gjør vi han til en løgner. Med andre ord, hvis du sier du er syndefri, hva er det du legger i da? det? er definisjons... Øh ting da, Med andre ord semantikk. Mener du at du aldri har synda? Eller mener du at du ikke synder fra og med nå og framover? Eller at du har, gjort det, at du har vært syndefri ei stund? For du kan si hermen, altså, vilk, Jeg kaller det hermetikk, for det er det det heter. Tolkningsmetode. Bare sånn at dere veit det, i tilfelle jeg sier det igjen. Hva er da riktig? For her sier jo Jesus, eller Gud, er da, i John, eller John, da, sier det at Det er ikke sånn. Hva er synd? Den som begår synd, han begår transkresjon av loven. Ok. Så synd er transkresjon av loven? Så når du da veit at når du da har funnet Jesus, og i ånden av sannhet og rettferdighet Hans Jesus Kristus' ånd av sannhet og rettferdighet i alle dine ting Prøver å gjøre så godt du kan, og søker hans råd og veiledning og hans ord ikke sant? Er det da mer sannsynlig at Gud ber oss om å erklære oss sjøl syndefrie? Eller er det mer eh, sannsynlig at han sier det at eh, vi har eh, alle har vi synder? Men hvis vi kommer til sannheten, så må vi gjøre alt vi kan for å følge hans kommandoer. Og gjøre dem ikke sant? i ånden av sannhet og rettferdighet der hvor Jesus bor. ikke sant? I oss. I ånden av sannhet og rettferdighet. For dette her er som en seksåring kan forstå. I mitt hode, da. For det Gud sier jo selvfølgelig, og det er jo derfor også Jesus kom, at alle har falt kort for æren og majesteten til Gud. Men han er vår advokat, vår, vår, vår talsmann. Og han er trofast hvis vi innrømmer våre synder, ikke sant? og så renser han, oss, og renser han oss i sitt blod, i sitt hellige blod. <clears throat> Hvis vi skal ta den andre stansen, at vi um, erklærer oss selv syndefrie Jeg kan godt gjøre det, for jeg har ikke synda på ganske lenge nå. for å si det sånn. Så jeg har vært syndefri så og så lenge. Men plutselig en dag så kan det hende jeg gjøre. Hva da? Ikke sant? Er de andre versa relevant igjen da, eller? Med andre ord, her er hermenutikken veldig enkel. Fordi Vi beholder selvfølgelig den hermenutikken, den tolkningsmetoden, som tillater oss å akseptere begge uttalelsene, dvs. Si at det er ingen mann som er rettferdig, nei, ikke én. Hvis du sier du ikke har synd i deg. Så enkelt er det. Men når du har kommet til sannheten, så må du gjøre alt i din makt, i Jesus Kristus hellige navn, for å gå i hans sannhet og rettferdighet og forbli, under hans lov å følge hans kommandoer! Elsker dere meg, sier han, så gjør dere mine kommandoer. Men hva er synd? Det er transkripsjon av loven, så hvis du holder loven, så begår du ikke synd. Er det noen som har feil definisjon av hva synd her er, kanskje? Men som sagt Erklærer du deg sjøl syndefri, så må vi eliminere disse versa. Det vil si, da må eller du, av den det gjelder, må ignorere de versa. Sannheten er, skjønner du, at selv den mest iherdige kristne snubler en gang iblant. Eller i hvert fall så kan det hende at han snubler. Og hvis det skjer, og da sier ikke jeg at jeg lever i et liv av synd Vi har nettopp sagt at jeg tror sjøl at jeg ikke har synda på veldig, veldig lenge. Flere år, faktisk. Eh, okay, I hvert fall et par år For det er sånn du, ikke sant, det, det er sånn som er litt vanskelig å vite, da. Noen ganger Uh, I hvert fall hvis du skal følge kirkens definisjoner, noe jeg tror han typen her gjør, men hvis du skal følge ordet til Gud, så er transgresjonen av loven og loven, veit vi, de ti bud, f.eks. For jeg foretrekker jo Matthew Fam, jeg, er da også fra sånn ti-tolv og utover, hvor han sier det sjøl, og de ti bud amplifisert. Med andre ord, vi holder den hermenbutikken som lar oss, som tillater oss, å beholde begge skrift. Skriftene som gyldig og tru på begge av dem, at vi har synd i oss alle sammen, selv ikke én av oss Nei, ikke én har, er syndefri, ikke sant? Men når vi finner sannheten, så skal vi gjøre alt vi kan for å gå i hans ord og hans rettferdighet, og hvis vi ikke gjør det, hvis vi da fremdeles begår synd, så er vi av djevelen, ikke sant? og og så videre og så videre, videre. Ikke kom og ødelegg gospelet og evnen til andre mennesker til å bli redda ved å si en sånn intolerant måte å presentere ting på. Presentere Guds ord på. For det gjør Guds ord om til lovløshet. ikke sant? Når du Når en da, eller noen få erklærer seg sjøl syndefrie. For som sagt, det er ingen syndefrie uansett mange bibelvers. Jeg kan kontre de bibelversene med dobbelt så mange. Så dette her kan en seksåring forstå. Når du kommer inn i troen, så kommer du inn med masse synd i bagasjen. Og da innrømmer du dine synder, og du blir tilgitt. Når du har funnet sannheten, og Kristus jobber i deg, så må du gjøre alt i din makt og hele tida tenke deg om gjerne mange ganger ikke sant? og søke hans ansikt og søke råd, sånn at du passer på at du ikke synder, sånn at du ikke blir av djevelens ett? Men også, sånn som han, da Den, Denne delen her nå skal jeg bare si kjapt. Det begynte, skjønner du, med at han jeg spurte, faen, skrev det samme. En gang for lenge siden og, noen måneder siden. og så spør jeg ja, hva med de sakoptiske kristne. Da? Er ikke de våre brødre, da? Eller sier jeg, de som flikk hogd huet sitt av seg, vet du, de 30.000, og da, øh, da sier han Nei, øh, du øh, Han svarte ikke på, på det. Øh, altså han svarte nei, dem var ikke det. Og så sa han, øh, da er du vel ikke det, da. Altså, da er du vel ikke Jesu Kristi brud hvis ikke du har fått rensa deg sjøl. Og det er jo det jeg sier. Jeg sier men jeg foretrekker den hermenutikken, jeg, da. Som tillater oss å beholde begge. Sånn at vi slipper å bli nastikere og begynne å kappe ut deler av Guds ord fordi, det, fordi du har erklært deg sjøl syndefri. Dette her kan en seksåring forstå. Du kommer inn ny i troen, og du trenger tilgivelse. Og Gud er rettferdig og tilgir oss våre synder. Og legg merke til også det, at det står der. Hvis vi sier at vi aldri har syndet, altså, eller hvis vi sier at vi har Uh, ikke syndet Det betyr syndet, syndet. Det er fortid, det, folkens. Ja. Så når han sier at han er syndefri, så er, et, uh, så er det, det er feil. For du kan si han har synda en eller annen gang i sitt liv. For det sier Bibelen mange steder. Så dette er, er sånn flispikkeri, og han er vel antageligvis sur da, eller noe sånt på meg. Jeg har litt problem med å bli det. Jeg skjønner du, Jeg bare prøver å introdusere sunn doktorin. Uh, men jeg vil ha begge versa her. Ja. Og ikke ignorere det andre og favorisere det andre fordi det passer ideene til menn. ikke sant? Ja. Jeg, jeg vil heller ha dem som uh, gjør begge likegyldig, og det er at du er ærlig Og innrømmer dine synder, og tror på hans navn og alt det greiene der. Gospele, ikke sant? Og så vil han tilgi deg. Det er jo derfor han er kommet. For å tilgi oss tilfelle vi skulle bare Gud forby, ikke sant? Trå feil. Men å si at du aldri har synda, og at du er syndefri, det er blasfemi. Så enkelt er dette. her. En seksåring, som sagt, forstår dette her. Jesus Kristus, Herrens navn. La dette her synke inn, da, og dette blir siste jeg lager på det. Du kan skrive så mye du vil om det, det kommer ikke til å rettferdiggjøre noe som helst, og det kommer også til å sette av denne problematikken her mot hverandre uansett hva du sier, for du er nødt til å kutte ut de første versene her hvis du skal få den syndefriheten din til å stemme, kamerat. Ok, Gå i Jesus Kristus hellige navn, alle sammen, og spesielt til deg som jeg snakker om. måtte du Åpne hjertet ditt for Morgenstjernen Jesus Kristus, og, la, og, og, så, og så be om, be om det amerikanerne kaller for eller engelsk, for discernment, sånn at vi kan riktig fordele Guds ord the word of truth, er ikke sant? at it blir riktig deler opp Guds ord Ordet av sannhet. For dette her er en usunn doktrine, og det gjør at vi må bli nostikere og begynne å kutte ut eller ignorere teksten. Det vil ikke jeg ha noe av. Og det er ikke bibelsk, og det er ikke riktig, og det er ingen Nei, ikke én som er syndefri. Og hvis vi sier at vi ikke har synd syndet så gjør vi han til en løgner, og ordet er ikke i oss. Så enkelt er det. Det er passasjer vet du, som sier 'ta råd', og den som ikke tar råd Han er en fjols eller noe ja. Masse sånne rare ting. Ok, nok om dette. her. Denne her kan en seksåring forstå. Jesus Kristus, han går i frem.